Hvis nå idrettsutøvere reiser til Kina og bidrar i et enormt arrangement der, som veldig direkte påvirker menneskerettighetssituasjonen i Kina, først og fremst dessverre fordi det fører til en rekke overgrep, men også fordi det først og fremst for de kinesiske myndighetene et enormt viktig reklame, for ikke å si propagandaarrangement, så det klart, så det rett og slett en del av pakka. At de må også tenke seg om hva betyr det at jeg der, at jeg en del av dette her, og hvordan kan jeg eventuelt påvirke situasjonen på en positiv måte. Egentlig så kom jo min deltakelse litt for brått, at jeg egentlig hadde følt at det var noe behov for min egen del å gjøre meg opp noe mening i forhold til de aspektene ved disse lekene. Og på en måte, fra et litt sånn personlig perspektiv, noe man har jobbet mot over så mange år og så hardt, og nå mål og så boikotte, det henger jo ikke helt på grep da. For min del så står det ikke om noe annet enn heder og ære, holdt jeg på å si. Så jeg gleder meg til å delta i den ultimate konkurransen. Og utover det så det om den hadde vært her eller der, spiller egentlig ikke så stor rolle. Norske utøvere representerer sin idrett seg selv. De representerer det norske. De har et overordnet ansvar når du tas ut til et olympisk arrangement på et landslag. Og du en rollemodell. Du må framstå på ærlig vis. Du må gjøre så godt du kan i konkurransene. Og du må holde de normene og reglene som gjelder i en norsk olympisk tropp, ikke sant? Det at enhver norsk utøver skal ha synspunkt på den politiske situasjonen i Kina, synes jeg å kreve for mye av en ung utøver. Dette er mennesker som har brukt år etter år av sine unge liv på å bli best mulig i en idrett. Og det der de rollemodeller, og det de må ta ansvar for. Om noen utøvere i tillegg politisk engasjert, har et engasjement i Amnesty, har synspunkt på samfunnsutvikling og politikk, så det flott. Og det bør de definitivt uttrykke. Idrettspresidenten var for et år siden allerede på en pressekonferanse med et Amnesty Norsk Journalistlag, hvor hun da sa helt klart, vi synes dette viktig, vi med på det, og vi skal absolutt ikke legge noen begrensninger på de enkelte idrettsutøverne som vil engasjere seg. Samtidig som de også har gjort det helt klart at først og fremst de opptatt av at prestasjonen i OL skal være best mulig. Og det jo bare rimelig, altså det klart det jobben deres. Det veldig få utøvere som i det hele tatt har engasjert seg aktivt. På en annen side så tror jeg at OL i Beijing det første OL der det har vært en virkelig stor opplysningskampanje overfor idrettsutøvere om det landet de kommer til. Så jeg tror nok at den idrettskontingenten som dro ned nå har vært mye mer opplyst om de politiske forhold i det landet de skulle delta i enn noe OL tidligere. Og på toppen av det hele så det også en situasjon hvor du på en måte skal yte maksimalt på en idrettsarena. Og på en måte, jeg tror nok de fleste man ville spurt sier at på en måte, det der fokuset ligger akkurat nå. Jeg har ikke kapasitet rett og slett til å sette meg inn i noe utover det. En rekke utøvere som har henvendt seg til Amnesty, også aktivt tatt kontakt. Og da fått spesielt godt samarbeid med 5 personer som har vært med i en inserat-kampanje, som det inseratet vi ser bak oss, under slagordet «Håp om OL-gull, håp om frihet». Grunnen til at jeg ble med i denne kampanjen for Amnesty var rett og slett fordi jeg synes vi skal bry oss. Vi skal benytte vår posisjon til å vise at vi idrettsfolk bryr oss om hva som skjer i de respektive land. Og OL ble en spesiell setting selvfølgelig, fordi Kina har vært i situasjonen de har vært med menneskerettigheter. Så når jeg fikk spørsmålet, så var jeg beæret å få lov til å være med og støtte opp om det. Siden OL bygget på ideen om å fremme respekt for menneskeverdi, så burde dette være et viktig element i arrangementet hvis man gjennomfører OL på et sted som Kina. Kampen skal føres på diplomatisk og politisk plan, men jeg synes det viktig at vi som forbilder også skal være med og ta et standpunkt. Burde vi ha boykottet åpningsseremonien i Beijing?
Vel, diskusjon om boykott var viktig. Og diskusjon om boykott signaliserte også overfor kineserne at et OL i Beijing var problematisk på grunn av den gang Tibet-situasjonen og undertrykkelse av menneskerettigheter. Og menneskerettighetsaktivistene de deler seg på mange måter inn i to leire. Den ene leiren de ville for enhver pris at Kina ikke skulle få OL, fordi de mente at de ikke fortjente det. Argumentene der har vært at de må vise at de er et godt demokrati, og at de har en menneskerettighetsstandard som vi kan akseptere før de får OL. Den andre kategorien menneskerettighetsaktivister, de har sett på OL som en mulighet til å sette fokus nettopp på bruddet på menneskerettigheter, og bruke OL for å bedre menneskerettighetene i Kina. The action was entirely devised by an organisation called Students for Free Tibet, and I was there as a representative of Students for Free Tibet. Because there had been about 80 people involved in all of the different actions that had taken place, and all of the actions had been devised properly with a lot of skill and a lot of hard work and a lot of, devotion into trying to work out how they could be done. Sport i politikk. Da snakker vi om hvordan OL har vært en arena for politisk konflikt mellom stater, statsledere, ideologier og sånne ting. Hvis vi da snakker om Berlin 1936, så var jo forbinder alle det med liksom nazipropaganda og fakkelstafetten som har vært så mye omtalt i forbindelse med OL i Beijing. Den ble opprettet i forbindelse med Berlin i 1936. Men utgangspunktet for OL i Berlin var litt spesielt, fordi Hitler ville jo ikke ha OL. Han mente at det var kosmopolitisk og jødisk og så videre. Men så ble han overtalt av Goebbels om at dette her var en gyllen anledning til å promotere det ariske idol, et revansjistisk Tyskland osv. Så da gikk Hitler med på det. Og da ble det brukt for alt det var vært politisk. Så det er da et eksempel på hvordan sport blir brukt av politikere. Berlin-OL er et grotesk eksempel på et olympisk arrangement som blir ren politisk propaganda. I moderne tid, i vår tid, OL i Beijing er ikke så banal politisk propaganda. De vil nå ut i verden med sine verdier. Kineserne ville ikke prøve å fremstille sitt eget folk som en overlegen rase og sånne ting. Og det er også en helt annen historisk kontekst. Kina er ikke krigsrevansjistisk osv. Men at det blir brukt som propagandavirkemiddel, det er det ingen tvil om. Så det er kanskje den parallellen man kan trekke til Berlin. Et OL med store begrensninger for individet. Det gikk på den stien som var tråkket opp, og du fikk ikke lov til å bevege deg utenfor den, hverken som utøver eller som tilskuer. Så sånn sett så var nok begrensningene større her enn i de to foregående OL-ene. I kept a reasonably low profile for the first, I'd say the first week, the first 10 days. I was just sort of scouting around and looking at what was happening. So I had never met the three guys who did the protest. We both
They arrived as a group of 3 and I arrived on my own, and we met up when we were there and the action took place. My whole reason for being there was to talk to journalists and to tell journalists about the story and what was going on and what we were doing, and to be the person who, when protesters were picked up, I would be there to give interviews. En av de personene som Amnesty International jobber med i en sammenheng, er en som heter Yang Shunglin, som da også opplevde at han mistet sitt eiendom, og også veldig mange andre i sammenheng med et byggeprosjekt. Og han startet da organiserte en demonstrasjon med et slagord: vi vil ikke ha OL, vi vil heller ha menneskerettigheter. Men igjen, altså alene det at han koblet disse to. Han er ikke i Beijing, han har ikke noe direkte med OL å gjøre, men alene det at han koblet de to førte til at først ble han banket opp, så ble han ganske kraftig torturert av politiet i arrest. Så ble han da tiltalt igjen for å ha skapt uro. Under rettssaken, da han prøvde å snakke med sin kone, ble han slått ned av vokterne der med elektriske slagstokker. Så ble da domavsigelsen mot ham utsatt, tilsynelatende fordi han var så alvorlig skadd etter ny tortur i varetekt. Og så ble han da til slutt dømt til, jeg tror, 5 års fengsel, hvis jeg husker riktig. Så han sitter nå fengslet, har fortsatt siden også blitt banket opp i fengsel igjen. Og er rett og slett en av de som er de indirekte offrene for OL og for denne hele paranoiaen som kinesiske myndigheter har utviklet overfor alt som knytter olympiske leker og menneskerettigheter sammen. Between us, we all were trying to work out what we could possibly do, and we'd come up with this idea that the Bird's Nest was always the best backdrop because it was at night, because it was such a beautiful building and it was so recognisable. And we didn't have time to make any more banners, so the only thing that there was left to do was to use the Tibetan flags that we had. And we had already come up with an idea of using the Rangsan fist, basically, you know, the salute that was used by the Black Panthers at the Olympics so many years ago. IOC-reglementet er veldig klart på at det ikke er lov til å ytre seg politisk på idrettsarenaen. Og der er det ingen nåde, og hvis man gjør det, så blir man kastet ut. Så dette er ikke noe kinesisk fenomen, dette er et reglement som IOC har vedtatt. Og det legger jo klare begrensninger på utøverne. Altså, hvis de markerer seg politisk, så blir de kastet ut av OL og fratatt medaljen. We literally met up walking past each other in the street. They arrived from one direction and I arrived from another direction. And we were both on phones to colleagues of ours who were trying to tell us how we could meet up together. And we literally walked past each other and realised who each other were. So I turned around and followed them and tried to guide them of where the best place and where we had already told journalists to go to be able to take some photographs. So they got there and started setting up, and I stood back slightly on the phone to our Students for Free Tibet colleagues, telling them about what was going on so that they could put all of the information into a press release and get it out, at the same time as trying to take some photographs. And it was a deliberate, connection with the fact that the Black Panther salute had happened all of those years ago, and that itself had been such an iconic moment, and we were definitely tying the two together. Yeah. So the original idea was that we would get a shot of them with the flag in front of the Bird's Nest behind.
However, we didn't get that shot. My camera and photos were deleted. As they were jumped upon, I was still trying to take some photographs, and I was obviously noticeable at this point, so I was jumped upon as well and had my camera taken away from me and my telephone, or both of my telephones, and my computer, and then we were all bundled into different cars. The three of them were bundled in together into the back of one police van, and I was taken away in another unmarked police car. Hoogia laget til og med en film om tiden i husarrest som heter Prisoners in Freedom City, fordi merkelig nok boligblokken der de bor, det heter Freedom City. Så filmet han ut av vinduet hvordan politiet satt rundt og trakasserte hans kone hver morgen da hun gikk på jobben og så videre. Han kom i trøbbel med myndighetene, og fra den tiden har han vært inn og ut av fengsler og husarrest. Og hans kone er også veldig engasjert i disse spørsmålene. Så skulle han da reise ut med sin kone om å presentere en film han hadde laget i Europa, men da ble han stoppet og satt til husarrest. Og hele i fjor tilbrakte han da i husarrest. Hans kone var så vidt fri til å bevege seg, men huset deres var strengt bevoktet av politiet. Så klarte han da allikevel å skrive noen innlegg på forskjellige internettsider, og var til og med på en videokonferanse med Europaparlamentet, hvordan han snakket om på hvilken måte kinesiske myndigheter hadde brutt sine løfter om å forbedre menneskerettighetssituasjonen i Kina i sammenheng med OL. Og det at han da knyttet OL og menneskerettighetsbrudd i Kina sammen, og sa jeg kan ikke se at det har blitt bedre, heller tvert imot, det førte til at myndighetene slo enda hardere ned, og så ble han i desember arrestert og satt i varetekt og tiltalt for å ha oppfordret til samfunnsfiendtlig virksomhet, er vel formuleringen. Og Hoogia ble da altså tiltalt og i april i år dømt til 3,5 års fengsel. It was three men, and I was standing directly in front of where the guys were doing the protest, and two policemen, plainclothes policemen, came up on the side of me and had one arm each. And it was then that they were grabbing my belongings to take them away from me. And then somebody stood in front of me so that I couldn't see what was going on, because we were on slightly different levels. They were on a higher road and I was on a lower road. Yeah, basically they just took my arms and they took my bag and they took all of my things, and they literally just bundled me, as you can imagine, into the back of a van and then stood in my way so I couldn't even look out of the window to see what was going on. På åpningsseremonien så gikk Russland og Georgia til krig. Og begge de to landene hadde da skrevet under på denne olympiske våpenhvilen, og de brøt den da første dag. Samme kveld så var det en skyteøvelse der en georgier og en russer tok medalje, kvinner. Og de omfavnet hverandre på medaljeseremonien og sånne ting. Og flaggene der hadde veldig stor symboleffekt, at de to flaggene ble heist på samme medaljeseremoni. The first interrogation I had 6 uniformed police. I had 3 ununiformed police,
I had 2 people filming on video cameras, and I had 2 people filming with still cameras, all in the same room. And out of those people, sort of 3 people were asking me questions. And the interrogation got harder and harder, and the questions got more taxing, and they wanted more detailed information about who we were and who we knew and who had organised the protest. And then again, that interrogation took about 7 hours, the second one. It was quite long. And then they took us back into a room all together again, and left us in there for quite a long time, and we weren't allowed to talk to each other even though we were in the same room. And then they sentenced us, a policeman came in and said, "Oh, we've sentenced you to 10 days in prison for taking part in this protest." And it was at that point that, I did get scared, because I suddenly realised that, all of my rights had been taken away from me. I hadn't had a lawyer, I hadn't had any legal advice, I hadn't had a court case, I hadn't been able to put forward my point of view, and I was suddenly going to be taken to a Chinese prison, of which I knew nothing about and really wasn't that prepared for. But the 4 of us also still thought, maybe it's not true, maybe actually they're going to drive us to the airport and put us on a plane. So when they took us into the back of the police van, we were all looking out the window and talking to each other about what direction we thought we were driving, and did we recognise anything, and had we been this way before. And after about 10 or 15 minutes of driving, it really did dawn on us that we weren't going anywhere near the airport, and they were actually taking us somewhere where we knew we didn't want to be. Foreign Correspondents Club in China, de har jo dokumentert godt over 200 brudd på den angivelige friheten for utenlandske journalister siden nye regler kom i kraft i januar i fjor. Og det var da alt fra at folk ble hindret til å komme til visse steder for å rett og slett snakke med folk der, men også at journalister ble fratatt sitt materiale, ble delvis banket opp og røft behandlet av politi og så videre, fordi de var et sted de ikke skulle være, eller snakket med folk de ikke skulle være. So eventually we arrived at the detention centre, and it was the middle of the night on the second day by this point. So by this point we'd been awake for 48 hours. They took us into the detention centre and locked us in sort of like a holding cell. Then we thought they would take us to the cell and we would be allowed to go to sleep. But what they actually did was split us all up again and take us for even more interrogation, even though we hadn't slept for at least 48 hours. And this interrogation really was quite difficult this time. They had us in very small cages, so my knees were virtually touching the front of the cage, so the cage was here and went round me. And in that cage was a silver metal chair into which I was strapped. So I had a big metal bar which was padlocked me to the chair. So I hadn't slept for 48 hours. I was strapped to a metal chair in a cage, and I had a very official and officious Chinese policeman interrogate me about every single person that I knew in the Tibet movement. I think before you've been kept awake for that amount of time, you think not having sleep isn't really a form of torture. It isn't until you've actually been in that situation that you realise how awful it is. Because it sends you slightly delirious. You become, it's really, physically, it's really
really painful to be awake, and mentally you sort of seem to lose the ability to be able to function. So your brain feels as though it's somewhere else. It's sort of not actually in your body, and it's not working in the way it's supposed to be. So imagining what it's like to be kept awake for a week, and then, you know, on top of the sleep deprivation torture that they use in China, they also make you do physical exercise whilst in that state of exhaustion, which you just can't imagine. You just can't imagine. You know, you see why people collapse and aren't able to do anything. Really incredible. But no one knew anything, and all of the Americans were deported together at the same time. It wasn't until we got on the plane, as soon as we got on the plane, I turned my phone on and made a call to our colleagues and said, we're on the plane, we're on our way home. And it was then that they told us that this fantastic photograph had come out, because until then we were actually all quite despondent to a certain degree, because we thought we'd gone to all of these pains and troubles and put our family through such, you know, terrible, worrying times by being in prison, and we thought we'd got nothing from it. We didn't think we had a photograph, we didn't think there had been any press. We didn't realise there were these huge stories about us, you know, going around the world, and that this amazingly iconic photograph had come out. So we were suddenly overjoyed. He even more than I, because being half Tibetan, his biggest depression from the whole thing was the thought that he had jeopardised his opportunity of ever being able to go and visit Tibet. And when I told him that this fantastic photograph had come out and everybody thought it was the best photo of the whole Olympic protests, he was just over the moon, and it was really nice to see. It was great. Det jo ikke noe tvil om at man kan bruke sånne store hendelser som OL som et politisk middel. Og også en måte å sette fokus på ting som kunne vært annerledes. Og da spesielt sånne viktige ting da, som menneskerettigheter og slikt. Her står det jo håp om OL-gull og håp om frihet. Nå var vi vel begge to, eller ingen av oss nådde målene. Jeg fikk ikke OL-gull, men dessverre så sitter den her stakkars karen fengslet ennå. Etter de siste rapportene vi har fått, så det ingen grunn til å gi seg med appellene. Det internasjonale samfunnet og ikke minst idrettsmenn, vi har fremdeles en oppgave for å frigjøre og utvide menneskerettighetene i Kina. Når det gjelder framtidige OL og hvordan man skal bruke menneskerettigheter, så tror jeg man skal ta og evaluere litt hvordan man brukte OL i Kina til å fremme menneskerettigheter, og se på om noen av de problemstillingene man slang på bordet, om de kanskje burde vært vinklet litt annerledes enn det man gjorde. I'm glad I did it. You know, I was asked a lot when I came home, would you do it again? Was it worth it? And it was so worth it. You know, it was so worth it because the publicity for the cause of Tibet was huge because of it. And I would do it again because I still believe very strongly that, you know, people need to stand up and they need to be counted and they need to be able to say, I support Tibet and I believe that what China is doing is wrong. So I would definitely do it again. I would definitely do it again. Jeg nok ikke den utøveren og den personen som står øverst på barrikaden og kjemper, men saker som det her engasjerer, og jeg synes det meningsløst i 2008 eller 2009 som vi skriver nå, at det fremdeles skal være så innskrenket menneskerettigheter, og at vanlige menn og kvinner må finne seg i de her krenkningene. Så
Selvkritisk må jeg være å si at jeg nok godt skulle tenke meg å ha vært enda litt mer involvert i etterkant av olympiske leker. Idretten er kraftfull. Han må håndteres med kløkt, politisk kløkt, etisk bevissthet. Og det er et fantastisk redskap, en fantastisk aktivitet i menneskens tjeneste. Men nettopp på grunn av denne kraftfullheten så kan han også utnyttes ekstremt destruktivt. Og vi som jobber med å utdanne mennesker som skal ut i idretten, vår forpliktelse er jo nettopp å stimulere til denne kritiske og etiske bevisstheten om hva vi egentlig steller med.